Kan du ikke prøve å hjelpe pappaen din for en gang? Jeg har planer, det har jeg sagt. Kan du ikke bare kaste det? Tror du mammaen din hadde sagt hvis jeg hadde gjort noe sånt? Hei. Du kan ikke ta opp det hver gang. Hva driver dere med? Vi skal jo pusse opp elhuset, så da tenkte jeg det var greit med en liten ryddesjev. Ja. Pappa har lyst til at jeg skal lage loppemarked med ting folk har donert til velforeningen. Gjenbruk er viktig. Og det er trendy også. Det burde du vite som er ung. Jeg vet det, men det er ikke akkurat sånne her ting. Men kunne jo... man kan jo legge det her ut på Finn, da. Nei, sånne datagreier, det har ikke vi peiling på. Nei, vi har ikke peiling på det, men han sier jo at han har peiling på det. Han er jo åpenbart et datageni. Er det IT-konsulent i fylkeskommunen? Det er kanskje mer presist, da. Men... Wow, det er bra, da. Ja. Det er kult. Jeg kan jo bare ta noen bilder og legge ut på Finn, ja. Sånn til å si, så kunne jeg trengt et prosjekt. Ja, ja. Alt her skal selges. Alt sammen. Kom, du skal etter deg kjøpe kjeks til arbeidslaget. Det er så bra. Ja, ja. Hei. Sinkeru sier at du selger ting. Ja, her er det ryddesalg, så alt skal vekk. Så slår jeg løs. Hvor mye koster dette? Ja, skal vi hente en lampe? Ja, det er den der. Det. Som, bare, er det den? Vipser 50 kroner, så er den din. Nei, det er ikke den. Nei, ja, jo, det er den. Okay. Da er det noen som har vært lure med bildene på internett, skjønner jeg. Nei, nei. Nei, på internett så var den så blank og fin. Her sånn, matt og dum. Den er jo helt sånn skjev, så den luter sånn og full av riper og... Men det er altså... Den er godt brukt, det er den. Godt brukt? Ja, men det sto det også i annonsen, så det... Ja, det sto det, ja. Ja, og det er derfor den selges for 50 kroner også. Det sto det, ja. Hvor sto det? 500. Det sto ikke i annonsen. Nei, ok. Men greit, du kan få den. Ok. Det går fint. Ja, men det er et tilbud som jeg kan leve med. Ja. Da tar jeg en. Fint det. Takk skal du ha. Takk. Selv takk. Wow. 1000 kroner. Det er mitt siste bud. Wow. Ja. Ja, det går greit? Ja. Ok. Kan jeg vipse da? Ja, da er det bare å vipse da. Vær så god. Hei. Æsj. Fikk solgt det gamle tilbåret? Ja. Ja. Vi skal reparere den, så jeg fikk 60 kroner på. Ah, jeg helst ikke kommer til å bli millionær, ja. Det tempoet her. Ja, det renner jo inn. Ja. Jeg fikk jo solgt et sånt gammelt sløkt maleri for 1000 kroner da nettopp. Jaha. Hvilket maleri da? Det er par i solnedgang. Sånn gammelt kitschig drit som har hengt der. Du mener det som hang nede i Grosholm i halvår? Ja. Kona til Arvid målet det, vet du. Det var en gave det, vet du, til velforeningen. Ja, det var det siste jo målet det, før hun la på røret. Ja, men det sto jo der sammen med alt det andre som jeg kan... Altså, Papadopoulos har jeg allerede kjøpt da, så... Ja, dette må du ordne opp i privar. Ja. Hei. Hei. Det er fru Papadopoulos hjemme. Ja. Defne Bakarmsen. Hei. Hei. Per Ivar. Hei. Så hyggelig. Dette er min kusine Nicoleta. Ja, hei. Så koselig. Koselig å møte deg. Du, det maleriet du kjøpte, det var dessverre ikke til salgs allikevel. Fordi det var Gro som hadde malt det, skjønner du. Kona til Arvid. Han er så streng. Ikke gå på tomta mi. Ikke røyke utenfor joker. Ja. Dette er ikke nydestrand. Ja. Nei, men det betyr jo veldig mye for Arvid. Da, fordi det er jo kona som malte det. Og det er jo ikke... Jeg beholder bildet. Hils Arvid og si at dette er hevn for alle naboklagene. Ja, men... Der er du, ja. Hei, hei. Et øyeblikk her.
Den der Finn-ratinga, der skjedde det en feil, tror jeg. Ratinga? Ja. Jeg håper å si, har jeg gjort noe galt? Nei, eller hva? Du ga meg 9 av 10 i rating. Åja. Ja. Trekker du ratingen min ned? Ja. Men jeg, hvorfor det? Jeg har litt... du har tid til å svare og gi meg en forklaring på det. Greit. Altså, det ble litt omfattende, da. Altså, det som kunne vært en enkelhandel ble litt sånn omfattende, hvis du skjønner. Men det var ikke noe mer enn det. Ellers var det helt topp, altså. Så omfattende er gærent, altså. Hei, hei. Hei, hei. Hei, hei. Her sitter du her. Ja, et sånne ryddesjauer, de bringer fram følelser. Mm. Ja. Den her? Den fikk jeg av Gro da jeg ble velforvandt. Oi, ja, det var en veldig fin klubbe. Ja, det er 10 år siden jeg ble borte nå. Det er 10 runder rundt sola, det. Det er det. Men minnene, de har du jo alltid med deg, vet du. Ja. Det er jo fint å tenke. Det vil aldri noen ta fra deg. Nei. Men det er som om jeg vil klamre meg til alt som er igjen her inne. Ja. Det er som om hver eneste liten ting bærer med seg en liten bit av sjelen hennes. Nei, jeg får vel sånn, det er noen som blir litt kjekk, sier jeg. Ja. Men det er alltid godt å snakke med deg. Ja, det er bare hyggelig. Det? Driver han og gnoler om kona si ennå? Ja, men... Det er utrolig at det går an å sørge så lenge. Papadopoulos ville ikke gi tilbake bildet. Ja, akkurat. Ja, jeg frykter at det verste, skjønner du. Jeg er stiv som en okse. Men du, jeg har et bilde hjemme hos meg. Har du? Ja, det er par i solnedgang. Jeg er klitt slikt. Men vil ikke Arvid se forskjell på de? Jo, så... selvfølgelig. De må jo bytte ut med gamla sitt. Det henger på utedassen. Det er bare å ta det. Hallo? Hei! Hei! Hva er det du vil nå? Du, jeg har med et annet bilde av Gro, som er nesten helt likt. Så jeg tenkte kanskje du kunne bytte. Det er helt omtrent identisk, så... Ja, jeg ser ikke forskjell. Nei, ikke sant? Men jeg liker mitt best. Har bedre aura. Kom igjen. Det er helt likt. Er det fordi du er sinnet på Arvid, liksom, at det er derfor du ikke vil bytte? Du må ikke drive og bære nag til Arvid. Du blir jo syk i huet av det. Nå skal du få en bolle. Hæ? Jeg tar den i hånda. Du har rett. Jeg må ikke bare nag til Arvid. Jo da, det skjønner jeg godt. Altså. Det gjør meg syk. Nei, det er ikke sykt. Vi kan bytte. La oss bytte bildet. Du, hvis du ikke liker det, så liker du det ikke. Du, jeg skal ikke pushe det. Nei, du. Du trenger ikke å... Jo. Nei, men altså, du har kjøpt det bildet. Det er greit. Liker du det. Det er en helt fair sak. Det er bare... Jeg takker for bollen, og så må jeg videre. Hei. Hei, hei. Hei, hei. Ja, morgen igjen. Du, jeg tenkte bare å se om du har noe mer ting, ja. Jeg tror faktisk jeg gjerne vil kjøpe dette nydelige bildet da, ja. Skal vi si 200 kroner? Du, det er ikke til salgs, dessverre.
Altså, en fin og enkel handel, det får vi til du og jeg, det ja, jeg sikker på. Ja, ja. La oss si 250 da. Ja, men bare velg et eller annet, for det her ikke til salgs. Jeg skal bare få det opp på veggen igjen. Ja, men jeg valgte meg det. Ja, men... Ja, fra utstillingen din. Ja, men det ikke med i utstillingen. Ja, men gi meg en sjanse til da. Vi gjør en hyggelig handel. Han nekter å selge meg dette bildet. Ja, men det jo en grunn til... Har du tenkt å selge bildet til Gro? Nei, jeg har ikke... Det ikke til salgs. Det jo kjempeaffeksjonsverdig. Og jeg prøver å si til han at det ikke til salgs, men han jo, han bare brøyter seg frem og vil... Ja, jeg brøyter meg på! Jeg valgte møtte et fint bilde fra utstillingen din! Ja, og det kaller du å brøyte seg på! Jeg prøver å si at det ikke til salgs til bildet her. Det skal opp igjen. Vet du hva? Dette her blir rating 1! Ja, jeg har ikke opplevd maken! Skal vi si 50 kroner da? 25. Det greit. Greit. Kjempefint, tusen takk. Takk skal du ha. Sånn det man gjør en handel. Se hva det er! Ja. Hæ? Det bare gikk plutselig opp for meg at jeg kan ikke drive og tviholde på fortiden sånn. Nei. Dette ditt stygge bilde. Jeg vil ha mitt tilbake. Nå! Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!